Velkommen. Vi skal i denne filmen se på et eksempel der vi løser en enkel variant av en førsteordens lineær differensialligning. Vi husker kanskje at en førsteordens lineær differensialligning kan skrives på formen y derivert pluss p av x ganget med y er lik q av x. Og det eksempelet vi skal se på her, så har vi at p av x, den er lik 0. Det betyr at vi sitter igjen med y derivert er lik q av x. Og ligningen vi skal se på, den er y derivert er lik 2x. Måten vi løser den på, det er rett og slett å integrere opp høyre siden her. Og da får vi løsningen. Y, det er funksjonen vi ønsker å finne. Det er da det ubestemte integralet av 2x dx. Og regner ut det her, så får vi x i annen pluss integrasjonskonstanten c. Så dette er veldig greie differensialligninger å løse. Men legg merke til at vi har jo en integrasjonskonstant her, denne c-en. Og det betyr jo at det vi finner her er da den generelle løsningen av denne differensialligningen. Så litt avhengig av hvilken verdi vi har for c, så vil vi få ulike funksjoner. Og det kan vi jo se her. Har vi plotta en funksjon. Funksjonen vi ser plotta her er funksjonen x i annen med innsatt c lik 0. Men så kan vi jo nå endre verdien til c, så hvis vi lar c være 1, så ser vi at da har vi en annen funksjon. Og lar vi c være minus 1, så ser vi at vi har en ny variant av funksjonen, og så videre, og så videre. Så litt avhengig av hva c er, så vil vi da få ulike verdier av løsningen på differensialligningen. Så nå har jeg bare satt inn heltallige verdier av c, men egentlig så vil vi ha et uendelig antall løsninger her. Vi vil ha funksjoner også mellom her. Men denne måten her, også tegne opp en generell løsning av differensialligningen på, kalles for en kurveskare, eller integralkurver, kalles disse kurvene her. Men det viser da den generelle løsningen av differensialligningen.